Rett på hake. Og shooter'n slått det rett her i sentrum, i midten. Solar plexus. Ok, treffer du motstanderen her, så han tåler. Ok? Når du slår treffer han her, det er ikke bra for deg. Så nå blir han 10 ganger mer forbannet på deg. Ok? Treffer du han her, mamma! Forstår? Et slag her, da er han ferdig. Et slag treffer du han her, så nå er det kanskje slutt for deg. Nå blir han veldig forbannet på deg. Nå han kommer til å ta det veldig hardt. Ok? Alright? Så det er viktig med det. I kjenner! Så vi treffer. Dolan, shooter. Ok? Så se til at begge hender alltid går rett inn i sentrum av kroppen her. Ok? Så ikke treffer han her, eller bommer han her. Så, ok? Alright, så det er også ikke. Venstre bein fram, så venstre hand opp, høyre hand tilbake. Høyre bein fram, så høyre hand opp, venstre hand i midten. Til linje. Så ikke sånn, eller sånn, eller sånn. Ok?